Stortinget har allerede foretatt innstramminger i innleie i fjor, som flere har vært inne på, og departementet jobber med å følge opp det som skal være av kontroll og håndheving i forbindelse med bl.a. ulovlig innleie og innleiesaker generelt. Slike lovendringer skal, som det har vært lagt vekt på her, skal både utredes og høres, særlig når det berører helt grunnleggende spørsmål, som for eksempel da skille mellom privat og offentlig rettslig håndheving, som en utvidelse av Arbeidstilsynets rolle på innleieområdet ville berørt. For oss som faktisk er opptatt av et velfungerende og reelt trepartssamarbeid, så er det viktig at partene er involvert også i det arbeidet. Så er det ikke slik som det har vært hevdet her, at det spekuleres i lavest mulig stillingsprosent etter omleggingen. En kartlegging viser nylig at det nå er rundt 1,7% av de inngåtte arbeidsavtalene som hos virksomhetene som var med, var på under 5%. Det ønsker vi selvsagt å heve. Færre enn 9% er på lavere enn 20%, men mer enn halvparten av de inngåtte avtalene har altså over 50% avtaletid. Mediene rapporterer naturlig nok på det som er avviket og unntaket i norsk arbeidsliv, heldigvis, enn det som faktisk er den gjengse i arbeidslivet. Og det er dermed vi får muligheten til å ta tak i det vi mener er uheldig. Når det gjelder kollektiv søksmålsrett, så var ikke det bare et verktøy som ikke var brukt i Norge, men Høyre har vært mot dette fordi at vi mener at det er prinsipielt betenkelig at andre kan ta ut søksmål på mine vegne og i mitt navn uten mitt samtykke. Derimot så har Høyre sagt at vi ønsker å gjøre lønnsinndrivelse til en del av ordningen med fri rettshjelp for å styrke kampen mot useriøse aktører. Det ville styrket arbeidstakers rettigheter, men kunne kanskje svekket fagforeningene, og det er Arbeiderpartiet imot. Det vi mener er at dette representantforslaget blant annet foregriper lovprosessen som er satt i gang, noe som ikke har vært helt ukjent i mange av sakene i denne komiteen. Og med en så omfattende omlegging av Arbeidstilsynet, så bør dette kartlegges og konsekvensutredes bedre, blant annet fordi et godt regulert arbeidsliv, så er Arbeidstilsynet så viktig for så mange i så mange saker. At vi ikke endrer en så viktig institusjon som Arbeidstilsynet på under 9 måneder, og tillegger det domstolsfunksjoner og eller gjør endringer i det norske rettssystemet på under 9 måneder, det er ikke et uttrykk for lovtomt rom, president. Det er heller ikke å føre noen bak lyset. Det er et uttrykk for at vi har et trepartssamarbeid som skal høres, et tilsyn som skal være operativt og en rettsstat som skal fungere.